Så Hod har jo vært fantastisk bru mellom krisa og den grønne transformasjonen alle sammen prater om for øyeblikket. På den måten at skattepakken skulle jo hjelpe til hele den norske leverandørindustrien til å gjøre seg klar til den grønne energiindustrien. Og det er jo akkurat det vi har sett nå. Hod har vært den brua. Vi fikk opp aktiviteten her i Verdal. Nå er vi i gang med å løfte den første beinet på jacketen på plass. Og i forrige uke så hørte vi Hywind Tampen skal legge 19 av sine sugeankre nettopp hit til Verdal. Og det kommer til å utgjøre 50 årsverk i 2021. De viktigste milepælene fremgjennom mot jul er jo at vi får begynt på ferdigstillingen og sammensetningen av jacket-modulen. Videre så kommer vi til å motta en del av de store pakkene på toppsiden som skal sammenstilles, og vi legger et godt fundament for videre arbeid ut på våren, og så skal vi være klar til å sail away i juni neste år. Vi prater jo veldig mye om hva er effekten av alliansene for Aker BP. Og jeg tror nok at Hod-prosjektet i seg selv er den største allianseeffekten vi har sett så langt. Fordi hadde vi ikke hatt alliansesamarbeid i og omkring Aker BP, så tror jeg ikke vi hadde klart å få til Hod. Fordi det skulle gå så fort. Og med et alliansesamarbeid så klarer vi nemlig å kortslutte mange av de tradisjonelle utbudsprosesser som vi normalt har. Sånne ting som vi fremover også kommer til å se i høyere og høyere grad. Allianser som jobber bedre og bedre sammen, ikke bare internt i alliansene, men på tvers av alliansene.